Det er ikke bare her det er party, det er også party på rockeklær.no. Sjekk det ut. Vi spiller Burnout Paradise, hvor det er party mode. Det er det. Ruben, du starter. Hver tjene. Get the most near misses. Du skal prøve å kjøre så nært som mulig, uten å treffe dem. Det var én. Ja, okay. Det var to. Boom. Så ja, Burnout Paradise, det handler, det er masse bil-challenges. Ruben sin challenge er å, ja. Kom så nærmest mulig biler, var det det? Kom nærmest mulig uten å krasje. Ja, for det svulet i. Og da er det litt hjelp på kontroll. Du gleder til. 11. Det er en rar challenge, ass. Det er sånn det er på ekte også. Man skal ikke treffe. Men det må gjøre å være så nærmest mulig. Jeg tror ikke det er sånn på ordentlig. Liksom. 13 rymmen. Er det meg eller Sondre? Skal vi se. Det er... Dennis! Men først, så kan vi, siden Preben ikke er her, så kan vi ha ett minutt jubel for at han ikke er her! Woo! Nei, og hvordan du jubler er å trykke på like. 3. Nei, det var jo nærme der, ja! Det var ikke nærme! Hallo! Kjør du på han? Oi, her, det tror jeg var krasje. Og nå? Åh! Åh, nei! Ruben er mye bedre enn meg! Det visste vi jo fra før, da, men... Åh! Du kan klare det! 10, 11! 11! 12! Åh, 12! Var det mer enn meg? Nei! Nei! Da er det min tur, faktisk. Så må faktisk ha mistet lappen her. Det er fordi det er ikke noe near misses med meg. Nei, det er sant, det er bare misses. Det var ingen kompliment når du tenker over det. Nå hører man hva faktisk sa der. Ja, så det går for rymdsaktikk, men min funket jævlig dårlig. Den gjorde det. Startet sterkt, og de vil ikke være nærme deg. Jeg lukter fis. Oi, du traff. Du skal ikke treffe bilen på meg. Å, shit. Ok, vi har fucked, Ruben. Waaah! Nei! Nei! Gå igjen! Ja, vunnet. Get dabbed on! Dabbing i 2017. Nei, det er det nye. Altså, det er ikke det nye heller. Du skal bare si dab, du skal ikke gjøre det. Ok, ja, det er det. Det er den nye stilen. Hvorfor er jeg 0 poeng? Fordi du er dårlig. Wow. Du skylder meg noe kaldt nå. Ja. En dusj. Ok, stunt game. Use the spit ramp to land a barrel roll. Du skal liksom snurre rundt, og så lande igjen. Barrel roll, jeg ruller til siden. Ja, det var en sånn. Her er det bare å ta sånn da, eller? Jeg tror det. Det finner sånn ut da. Det finner jeg ut da. Det er så bra med å spille her sånn. Ja, det er random som starter. Oi! Du må kjøre på skrå, ja. Ja, det er dette. Oi, kan jeg prøve igjen? Ja, oi, den der! Gassen er låst! Shit! Hvor er den nå? Der er den nå! Ok, denne gangen som jeg treffer bedre! Åh! Der, ja! Yes! Det er feit at du måtte prøve to ganger da! Ja, det var ikke forventet, ass! Men det var ikke det. Det handler bare om å greie det nå, da! Ja, ja. Hvordan noser man? Ja. Easy! Wow! Så flinke vi er! Jeg gjorde det bedre enn Sondre, så jeg burde fått dobbelt suksess. Faen, det var sånn. Å, krasjakke, du kan snu. Åh, klarer jeg å snu. For det var ikke automatisk akselerasjon, Sondre. Jeg ljugde. Flanka da. Jeg ljugde. Jeg trodde det var. Åh! Litt av en faceplant der også. Er det sant? Velkommen til videoen der dere taper alt. Jeg tror det var greit hopp. Jeg tror faktisk det er den som leder på starter. Land the jump. Det er mulig. Var det ikke noe mer med hoppet? Må jeg ikke... Skal bare lande hoppet? Nei. Seriøst? Den kan ikke Dennis feile på. Vent og se. Seriøst. Hva er det alt? Blåda husen her. Wow, for et hopp. Skal vi se om Dennis skal gjøre det. Hold inn. Det er så mye press. Det er så mye press. Mer miss. Det er bare å kjøre den her, ikke sant? Det er for litt fart. Ah! Det er for litt fart, hoppet! Jeg gleder det. I did it! Yes, det her da. Å, det er veldig vanskelig. Jeg tror han skal til venstre der oppe. Tulle. Nei! Yes, så feil! Nei! Jeg trodde jeg hadde så god kontroll der. Han lever på gaten her, ass. Ruben har en strategi! Har han det? Han har en strategi til deg. Hvorfor er de luket parkert der, liksom? Gjør det her for alle hjemme. Den damme. I bamle. Lykke til. Boost er on.
Ta det rolig, ta det rolig, ta det rolig. Flasje, flasje. Nei, jeg skjønner problemet deres, altså. Å, den har vant! Nesten parkert da. Ja, nesten ikke parkert. Vet ikke, dere tappte akkurat den som ikke har lappet. Smash the two billboards. Ok, ødelegg to sånne store plakater. Og start. Yes, sånn er det først. Tror du det? Ja. Boom! Ok, det var innenfor. Oi! Der drev jeg meg ut. Fuck! Det ser bra ut, Thomas. Da har jeg gitt opp, egentlig. Men du vet aldri, ikke undervurdere meg og Rymens evne til å fucke opp. Nei, men jeg må liksom fra den siden her fra det andre. Og så vil jeg anbefale å booste. Jeg booste! Du må ha større fart. Oi, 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 det går dårlig, ass. Nei, vi skal se, Eva. Det sa jo noe, Eva. Det sa jo noe. Jeg lurer på... Der går det. Ja, det går det. Ok, ja. Race back to start, ja, det er viktig. Ja, du brukte bare 1,5 minutt, da. Der dreite jeg meg hardt ut. Ja, det er ikke noe gang, ass. 1,21, er det time to beat, Dennis? Det tror jeg, det er mulig. Ja, da prøver jeg å bare kikke inn her. 1. Nei, nei! Jeg krasjer ikke der. Det er lov å krasje. Okay. Se på taket, da! Du har mistet hodet. Cabriolet, ja. Cabriolet. Ikke cabriolet heller, det er bare ikke... Det er bare flatt, ja. Nei! Nå får du kjøpe. Ai, ai, ai! 1-2-1! Jeg går! Der får du en ny bil! Å, bom, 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 bom! Nei! Nei! Nå får du kjøpe deg! Rygg, rygg, rygg! Nå er det huset! Nei. Og så må du litt lenger bak. Du må litt lenger bak i livet der. Mitt! Og så boost! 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 Ah! Var det bak? Ah! Ja, ja. Oh. Og så må du legge! Nei! Nei! 17! 18! 19! Ja! Nei! Ja, det er bare ikke chillet han så mye. Sa jeg det? Nei, han går til å bomme på nummer 2. Ja, det tror jeg vi flopper nå, ja. Nei, det ble for mye press. Han kommer til å ta det rolig her nå, og så kommer han til å nosse ned på neste. Og så går han til å treffe. Nei, kønner du. Land of flat spin, hva faen er det? Jeg vet hva det er for noe, men... Ikke for sterkt ordbruk, men hva faen? Jeg skulle bruke e-brake, og det er vel... Nei, det er ikke sånn. Flat spin er sånn. Ja, jeg vet det, men jeg prøvde e-brake, jeg trodde det var... Nei, kanskje det er e eller noe sånt. Åh! Det er nok det. Åh, ja, det er flat spin, da! Så lenge det er mer enn 1 grad, så tror jeg det er godkjent. Åh, oh, ja! Åh! Oh, oh. Litt. Oh, yeah! Nesten 360. Nesten, men bare 100. Det var ganske bra den her, da. Nå skal vi kjøre så langt som mulig i motsatt kjørefelt. Det kan Dennis veldig godt. Er det? Her, tip og triks. Fordel av ikke ha lappen. Jeg ser jo ikke dritt, jo! Jeg må kjøre motsatt forhold, ja. Forefelt? Forefelt. Er det gasslokk? Ja. Ja, jeg tror det. Jeg har jo ikke lappet, jeg kan ikke kjøre den. Forefelt! Aaaaaah! Det gikk bra? Ja, ja. Okay. Ja, altså, det gikk bra i og med at nå er det min tur. Jeg tror jeg litt til. Ååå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  sånn, det tar jeg sa det, ja. Nei. Her er jeg joks, jeg håper ikke. Jaaa! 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 Men jeg kom over Sondre, ok? Ja, det er. Wow! Oi, du legger en brei også, da. Du skal ikke krasje! Jeg kommer ned. Jeg prøver å stemme. Hvor skal jeg? Skal jeg bare ned her? Ja, ja. Det er å følge veien, tror jeg. Nice. Men snap, det er pro. Skal være ganske hard crash før det teller som crash, altså. Jeg kjører jo bare inn i alt. Nei, støt veier ned. Ikke deg, vi noser. Jeg håper å si, det burde være mulig å slå det her. Men det er ikke sikkert jeg klarer for det. Nei, bare når det kommer seg i mål nå, så skal det være veldig vanskelig å slå den, tror jeg. Det var ikke dårlig kjørt. Ok. Let's go. Og jeg heter Ruben. Det er bra observert, Ruben. Det tok deg bare 26 år å finne ut, da. Åh, wow! Oi, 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 oi! Seriøst! Ruben er nerd, ass. Det var bare et par sekunder mer enn meg, da.
bokstavlig talt et par sekunder bedre. Hva hadde du? 50, hadde jeg det? 56. Det lukter at jeg får 0 poeng nå. Det lukter så sterkt. Det lukter også sånn som det ikke er i kamera ordentlig. Blå bil! Blå mandag. The Slammer Racing Components. Oi! Ja, da somler han litt, Nå kommer jeg inn i hammeren. Han prøvde å følge GPS-en, så bare rekalkulerer. I kjøringen. Ja, han var ikke like smooth, men det er bra tempo på. Ja, og nå krasjer han. Oi, jeg er sånn resultat der. Yes! Jeg tenkte de poengene der, faktisk. Det gjorde du. Jeg fikk null poeng. Det var 3 sekunder. Ja, det var slayed, ass. Ok, så er det jevnt der, da. Hvem er så leder fortsatt, da? Sjokker han nok, ja. Jeg ligger fortsatt på... Herregud, jeg har gjort det så dårlig at jeg fikk 1500 poeng. Nei! Vinner. Hoda winner! Det er meg! Hadde du! Ingen tvil på meg! Trykk liker! Og hvis du vil se mer Burnout eller andre morsomme videoer, abonner på The Rakkis Breker, Norges gaming-kanal. Endorsed by kongen. Ha det.